cammen til Thomas, så ble det et bilde, Thomas, fra... Er det tidlig 2010, det her? Så får vi ta det som kommer sånn her. Vi kommer til også å ha noen gjester innom i løpet av, av sendingen, og der heller blir det ikke noe camp, på grunn av at det blir rett og slett for vanskelig for meg. Jeg er ikke noen tekniker på det her, så... Vi håper at innholdet er bedre enn en utseende. Kan vi ikke bare si det sånn, Thomas? Ja, du jobber jo som lærer da, så da, de fleste lærere kan jo ikke bruke teknologi. Nei, det kan du for så vidt si. Så, jeg tror rett og slett, Thomas, at vi bare starter rett på. Først vil jeg bare si litt om planer for streamen. Jeg håper at vi skal holde på livesendingen rundt maks en time da. Men vi får se, hvis vi kommer innom mye bra, så holder vi på lenger, og hvis vi blir ferdig kjapt, så gir vi oss med det også. Prøver minst mulig dødtid. Samtidig så har vi også et mål, Thomas, vi begge to, om at vi må prøve å følge med litt i chatten, og ta med hvis det er noen gode spørsmål som kommer inn. Jeg tenker det at vi, når vi er ferdig med en del, for eksempel innledninger, eller ferdig med når en gjest har vært der, og prater om det vi skal, så henter vi inn det, spørsmål fra streamen, sånn at det ikke blir sånn flytende at det kommer inn hele veien. Og så sier det seg selv at vi tar ikke opp tullespørsmål, eller spørsmål som ikke er relevant, eller som blir for drastiske, så det gjør vi ikke. Vi velger ut sånn at det blir et bra innhold. Aller først om oss, grunnen til at vi sitter her nå, er jo det at... det har skjedd mange spillebytter i CS Norge. Gamer.no har det sånn at etter femte runde av ligaen, så stenges markedet, altså det vil si det at dem som ikke har spilt i første divisjon tidligere, nå ikke kan spille for andre lag enn det kun det de har vært spilt kamper for. Og det er jo det at de fleste partene av gode spillere i Norge da ikke kan bytte lag. Og det er også grunnen til at jeg tror at mange av spillerbyttene skjedde nettopp nå. Så har det også vært en del hype rundt det her. Jeg tenkte jo egentlig ikke at vi skulle ha noe om det, men etter at jeg meldte litt på Twitter, så ser jeg at det er jo enorm interesse for nettopp det her. Så jeg tenker at å ha en livesending her, det kan være bra. Og så er det samtidig at noe som involverer mange, da. Og derfor så tenkte jeg at det var naturlig at vi prøver å spille livesending, da. Så ser vi nå allerede nå, hvordan en livesending med en Tommy M kan gå da, når det tekniske ikke svikter etter at kanskje bare lite tid her i forkant. Men for å starte generelt, Thomas, hva tenkte du når du innså og så alle spillerendringene som hadde skjedd bare på, ja det var egentlig et døgn? Ja, først og fremst så følte jeg at det var ganske ekstremt mye bytte i forhold til å ha pleid å være tidligere da. Rett og slett, så ble det sånn, ja, det har vært litt å catch up. Man kunne få med seg hva som har skjedd i alle lag. Det har jo vært litt drama, ja, internt i lagene også, så det har vært interessant. Men jo, i forhold til tematikken da, med å drive med lagbytter og sånt da, så kan jeg jo tenke meg at det er litt sånn som du sa da, er at runden stenger jo nå da, og da vil jo alle på en måte prøve å se om de kan, på en måte, kan forbedre laget sitt da, ved hjelp av individer. Så jeg tror det går mye mer på en sånn egocentrisk tenkning da, fremfor hva som egentlig faktisk er best for laget. At du tenker, åh, den spilleren er bedre, så kanskje det er lurt at vi spiller med han, fremfor å løse de problemene de allerede har da. Ja, og vi skal ha inn Ants som siste gjest etter vi har pratet generelt om de ulike byttene. Så skal vi ha en ens på slutten, og da vil jeg prate om litt om hvorfor skjer spillebytter, og positive og negative sider med spillebytter. For jeg er jo litt der, jeg har sett mange på Twitter som melder både høyre og venstre om at og det er så latterlig at folk driver bytte, og hva er det folk tenker med, og folk må, eneste man trenger for å lykkes i CS er innsats over tid, og at man må være motivert og sånn, og det er litt piss i mine øyne. Jeg skal ikke gå inn på enkeltpersoner på hvem som har sagt hva, men jeg kommer til å prate generelt om det og si litt min mening i hvert fall. Og jeg vet at Anders også har sterke meninger, så jeg tenker vi venter med akkurat det til vi kommer til han. Hva tenker du om det?
Er det greit for deg? Ja, nei, det blir... Ja, det blir interessant. Jeg ser jo på en måte begge nyansene, jeg også, med det å faktisk utføre et lagbytte, og når en trenger det, da. En fremfor det å bare bytte fordi man tror man trenger det. Det er jo to helt forskjellige ting. Ja. Ja, men ja. Jeg tror vi sier det sånn. Det var ett bytte som førte til den store shuffleen, da. Et bytte som jeg visste om litt tid i forkant, og også var litt av grunnen til at jeg fyrte litt løs på Twitter før ting skjedde, for å skape litt kaos. Folk sier kanskje, vil kanskje si at det var unødvendig, men for meg så er det litt for å skape litt interesse rundt ligaen, og så ble det samtidig et sinnssykt kok. Spilleren jeg prater om er Helleberg, og hans bytte fra Demise til Acapella. Og user was moved to your channel. Nå er han faktisk Hallo. Med oss her. Helleberg er med oss, og vi skal forhåpentligvis grave litt dypere i hvorfor det byttet har skjedd, da. Så jeg vet ikke om du vil starte, Helleberg, med å tenke, forklare, ta meg tilbake en uke før du livet Demise. Hvordan var tankegangen din, da? Hva var stået? Hadde du planlagt allerede da at du ville bytte, eller var du på den tiden ganske fornøyd? Nei, egentlig så kan jeg jo ta tilbake flere måneder. Det var jo... den originale line-upen skulle jo være Helberg, Tommy M, Fletch, Chris og Akes. Mm. Og det var jo en line-up jeg hadde, så å si, godkjent. Det var en line-up jeg følte at vi kom til å nå langt, og det var en veldig bra langsiktig løsning. Og så, vi spilte jo en liten periode, jeg husker ikke hvor lenge, men det var vel en uke, måned kanskje. Eller to. Ja, ja. Nei, det var vel en måned, tror jeg. Ja. Ok, ja. Jeg var kanskje par... Men så bestemte jo du deg for å slutte. Og det var jo da vi valgte å ta en Kasper. Og jeg er ikke noe negativ mot Kasper, jeg. Det var helt ok bytte det, men det var jo som å ta inn en som har mye... Eller det var jo som å ta ut en med mye erfaring og ta inn en med litt mindre erfaring. Og der og da så tenkte ikke jeg på det som et stort problem. Fordi vi hadde Akes, og jeg synes han er en grei leder, han. Og vi, det skulle jo da være den nye line-upen vår. Og vi spilte, og vi følte jo egentlig at det gikk veldig bra i prac. Vi hadde et par interne problemer som vi kom over etter en stund. Mm. Og så kom jeg en dag på PC-en, og så har jeg fått noen meldinger av hele laget, egentlig. Og da var det angående å ta ut Chris av line-upen. Og det var jo ikke egentlig noe god grunn til det, da, som jeg syntes. Og da mente de at de ville ta inn Neto i stedet for Chris. Og de hadde vel, eneste grunn var vel at Neto hadde mer taktisk erfaring. Det var det argumentet de kom med for å ta inn Neto i stedet for Chris. Mm. Og jeg syntes jo det var en fryktelig dårlig idé, fordi Chris i mine øyne er en av de bedre norske spillerne i dag. Og det endte jo da med at det her gikk ut til Chris, som det egentlig sikkert ikke skulle. Så Chris fikk høre at det hadde vært prat om å ta han ut av line-upen, så han valgte å da live line-upen. Og da var det jo, når han live line-upen, så kom Neto egentlig inn dagen rett etterpå, og vi, da var det sånn det skulle være. Og det var jo jeg egentlig ikke helt... I forhold til den originale line-upen, så var det jo plutselig to nye spillere for meg, da, som jeg måtte forholde meg til. Mm. Og egentlig fra med den dagen Chris ble tatt av line-upen, så begynte jeg å tvile på laget, men... Jeg har aldri egentlig vært en som liker å live noen lag, eller... Jeg har ikke lyst til å bli stemplet som en som stikker ut av laget hele tiden, så jeg valgte å bli i laget. Tross at jeg egentlig ikke ville. Mm. Men det, bare for å stoppe der, for nå er vi inne om et par viktige ting som vi kan... Som jeg synes er viktig at vi prater litt mer om, da. For ja. Vi må tenke her, du og Kasper var jo de to med minst erfaring, da. På det punktet her, før det bytte. Og det synes var litt interessant, da, var det at selv om tre spillere var enige i at, altså, for meg på utsida, da, så virker det som at det her er jo Akes og Fletch som skal presse gjennom det bytte her. Fletch bor med Neto, Akes synes Neto er veldig god. Ja. Så, og jeg tror ikke Akes, i og han er i hvert fall veldig uenig om hvor god Chris er. Kasper var litt likegyldig, så vidt jeg forstod, men du tørte faktisk å si fra, da, om at dette var noe du ikke
ikke ville, eller ikke, så, det er i hvert fall sånn jeg har forstått det, at du tørte å si for at jeg mente, her var du uenig i da. Likevel, så ble bytte gjort. Og, ja, men det var jo fordi Chris fikk høre om det egentlig, så... Det vet jeg. Ja. Men uansett, så er det et bytte som hadde skjedd før eller siden uansett. For jeg har en liten teori om at med en gang du begynner å fundere på et bytte, eller du begynner å fundere på livet, så vil det før eller siden ryke uansett. For når du har plantet en tanken i hodet, så vil den utvikle seg mer og mer, og da er det så lite som du skal se da. En dårlig fissel, en liten krangel, så er ting liksom, det skal så mye til da. Nei. Og det er jo egentlig det som skjedde da, når Chris ble tatt av line-up, så begynte jeg å tenke med en gang om, skal jeg faktisk bli laget, eller skal jeg stikke? Og da startet den tanken med en gang med den nye line-upen. Så da var du egentlig, å si, kjørt fra det tidspunktet. Så tror jeg det er litt viktig å få fram også, for det at... jeg tror det... Altså, for folk på utsida så kan det se ut som at dere startet litt dårlig til Nordligan, og da, da ga det faen, nå ga det ikke mer. Men jeg vet jo at det ikke var det, og det er derfor jeg synes det var litt viktig at du får komme hit selv da, og vise at, at det var kanskje litt mer som lå bak da. Så får vi jo se om, over tid da, om, om det her er god løsning for deg, eller dårlig løsning. Thomas, bare for å ta en del litt her også. Hva tenker du når du hører at Hellberg skal ta kapella? Er det et tap, eller kan det være en vinning for dem, Mais? Kan det være, altså... Hvordan tror du det er sånn styrkeforholdet mellom de lagene forandrer seg nå? Jeg tror absolutt for The Mice er det et lite tap, da. I og med at de har mistet såpass mange spillere, og nå er det jo bare Ake som er igjen fra Lennepen og har tatt inn ja, litt forskjellige venner som skal spille, da. Mm. Så i forhold til seriøsiteten med det å faktisk prekke og sånt, så er det et tap. Men for... Hellberg sin del, så tenker jeg at det kan være faktisk litt win, da, med ny a cappella. For meg så virker det ja, som et mer seriøst lag, som på en måte ja, bedre individer som kan spille litt mer på hverandre, da, enn det andre laget. Det er ikke like sterke personligheter, da, kan du si. Jeg føler ikke det er like ja, det blir like sterk personlighetsklinsj, da, som kanskje er den største problemet du har i laget som ja. Er laget nå i dag. Jeg tenker jo det at miss, altså nå skal vi ikke Hellberg få uttale seg her, for det blir feil å si, men jeg tenker det at The Mice har gått til å være en playoff-kandidat for en uke siden til å være en av de største favorittene til å rykke ned, er min teori. Eller min mening. Du er uenig, Thomas. Jeg vet du er en gammel spiller selv, og skulle gjerne like å tro det at vi gutter som spilte før kan komme inn og levere godt nå, men jeg tror ikke at de spillene som har kommet inn kommer til å kunne levere godt nok. Det er i hvert fall ikke aktuelt med noen playoff, men nei, det tror jeg tror de skal slite med ikke rykkene. Ja, ja jeg føler jeg er mer der jeg også, med tanke på at et par av de gutta som har kommet inn, og da er folk som ja, ikke spiller så utrolig mye sånn generelt, i det hele tatt. Men de gjør det her for gøy, da. Så de gjør det for å kose seg litt, da, i første divisjon. sånn sett. Men line-upen, vi kan jo ta den, da, Thomas. Vil du ta den? Ja, du har jo Akius, og så er det jo Spitey, som er en gammel traver som kan smelle hardt, som han har mer enn 20 timer, da, på to uker. Ja, men samtidig så kommer han ikke til å ha det, og vi må huske at nå, jeg spilte med Eirik nå i to sesonger, eller spilte jeg? En sesong? To? En? Mm. En, og var på Coping av en game, så har jeg jo sett mye av Eirik, og han er ikke, kommer ikke til å spille sånn som han, altså han, nei, han har vært han før, og han er en dårlig, han er en svak spiller i Telenor-liga nå, i forhold til hvordan nivået har blitt, vil jeg si da. Ja, ja han vil ikke være stabil da, nei. Vil jeg i hvert fall si. Så har du jo Stubby også, da. Stubby er jo også en spiller når han faktisk spiller litt, så er han god. Men, som sagt, han har jo ikke vært så aktiv det siste året. Nei. Eller halvåret. Og så har du jo traveren Fire Sense, da. ja. Mest kjente med typen for å ja, ha 10 timer på 2 uker et par år i strekk, da. Jævlig koselig kar, da. Men, ja. Ja. Og
Og så er det vel Nils siste. Ja, Knils er sist da. Men han er litt sånn, han kan levere bra, altså. Jeg har sett, han har vel spilt kamper tidligere til noen gang. Jeg tror han spilte for Momentum en match mot Temp. Ja, han spilte første runde. Han var helt maskin, så er jeg på statsa. Så er jo en sånn der fyr som kan komme inn og levere bra, da. Det er jo en fyr Aker kjenner godt og vet sikkert hvordan han skal bruke. Jep. Ja, ja, det er det. Fordelen med Knils er jo at han har spilt jo forrige sesongen med Akes, eller akkurat når de på en måte ble BX3, da. Og de plekket en del måneder før, da. Så han kjenner jo til typen, da, og han har jo mer sånn en ankerrolle, da, som jeg tror vi passer med tanke på de gutta som er i laget. Ja. Det er mix-laget nå, da. Men jeg tror det er et lag som best kommer til å spille for gøy, da. Og det er jo trivelige folk på den måten. Jeg tror det er mer sånn der gutta-krutt på Løkka som skal ha det, kose seg litt og teste ut nivået. Vi får se. Vi får se hvor langt det holder. Yep. Herberg, før vi sier farvel til det, si et par ord om ny line-upen din, og litt sånn hvordan, vi skal jo selvfølgelig ta inn en av de nye teammates nå neste ut, så du trenger ikke legge for mye ut, men litt om, kanskje litt om hver enkelt spiller, og så kan du bare litt om sånn, hvordan det med, og så kan du bare måle deres da, nå i en kortsiktig fremtid. Ja, nå har ikke jeg rukket å spille med dem her så fryktelig lenge enda, men vi har fått blacka litt rann. Og Chris kjenner jeg jo godt fra før, og han skal på en måte fungere som vår caller, selv om jeg skal ikke skryte på at vi skal ha en dedikert caller-rolle i teamet. Her er det alle kommer med innspill, og vi går for ting. Så Og så har du Grande da, som skyter så inn i helsikes hardt fra seg. Det, jeg vet ikke om det er noen som klarer å stoppe han, og han er på topp. Samme med Marcelius egentlig, når jeg har sett litt av han, og han skyter jo som helst ikke han også. Det er jo så nå, Enix har jeg ikke sett så mye av, men jeg vet at han også skyter bra, så vi har jo egentlig et lag som er ganske stacka da. Mm. Da handler det egentlig bare om at alle får riktig mentalitet og få en litt annen rutine, så vi gjør ting innenfor visse rammer når vi spiller, så det ikke blir helt full kaos. Så egentlig nå, vi skal få ting litt innenfor rutine, så alle vet hva som skjer på mappen når vi spiller, og så satser vi på at vi vinner denne sesongen av Telenor-liga, noe jeg tror vi kommer til å gjøre. Nei, det er bra. Og Jeg liker å spørre folk om det her, for jeg liker å se hvor lang tid det tar før de eventuelt forstår at det ikke går eller det går. Så jeg spør deg nå, hvor mye dere tenker å plekke? Hvor satsene blir dere? Vi har tenkt å plekke hver dag, bortsett fra fredag og lørdag, det er planen hittil. Ok. Det høres lovende ut, så får vi det uten tvil et line-up som ser bra ut på papiret, men det er jo det å få det ut. Yes. Men da tror jeg vi tar ut Hellberg og henter inn gjest nummer to. User was moved out of your channel. Her er gjest nummer to, og som det kommer opp med den sinnssyke grafiske greien som jeg holder på med her nå, så er vår nye gjest Ole Christian Marcelius Langan. Er det rett? Yes. Ja. Vår gjest nummer to, du har kommet inn, en av dem som har kommet kanskje steget fortest i ranksa i Norge siste halvåret, kommet fra å være en fyr som bare spiller gadder og sånt, og komme og få lov nå og fått en sjanse til å virkelig spille med store gutter. Men du har også vært en som ikke har vært redd for å bytte lag, da. Du har spilt i en del lag nå siste tida, og gjorde jo også et bytte nå som kom på grunn av at det åpnet seg en mulighet i A Cappella. Med tanke på at A Cappella nå ville ha en Hellberg, så var det fjerne de to svenskene som var litt investert i et svensk lag, som var egentlig bare med å mixa. Så de var ikke A Cappella plekket av ingenting. De bare mixa og fjernet altså AVM og Cirken, og da fikk en Hellberg, og da hadde de plass til en nordmann til. Marcelius ble spurt, og du tok sjansen. Ja. Hvorfor? Nei, vi jeg spilte jo med Gatekeepers. Vi startet Septi, Mikro, Nito og Philip. Det ble noen interne problemer der, som førte til at vi mistet
en spiller. Som i, for, bare sånn, det jeg spodde i, bare så jeg har sagt, hvis noen vil sjekke på previewen til Tenorgan, så sa jeg akkurat det, men ja. Ja. Det var mikroen, eller? Ja, ja, det meldte jeg. Ja. Bombe. Og så, da hadde vi ikke en fast femmer, og så prøvde vi ut en nykommer Saki. Det funket ikke så bra, så vi ditchet han. Og så skulle vi spørre Hellberg om han hadde lyst til å bli med. Men så hadde han aldri blitt plukket opp av Acapella. Og så er det et lag jeg hadde lyst til å spille med Chris Fenix. Og det var ganske sånn fristende tilbud da. Så jeg følte at det var et bra lag med tanke på at de hadde Grande og Hellberg fra før som jeg hadde lyst til å spille med. Det var liksom fire stykker jeg hadde lyst til å spille med. Den for å gå tilbake til en ikke fast line. Når du legger det frem sånn, så er det jo ganske logisk, men vil du si selv at du har... Det som er litt skummelt da, er at du kan få en liten sånn... få et lite sånn, ikke rykte på det da, men du kan få en... fokusere på deg som en fyr som bare bytter lag da, hele veien. Hva har du tenkt, og hvorfor skal ikke det skje igjen? Ja. Det er jo, jeg må jo egentlig bare ta og vise at det kan bli et lag da. Det er jo egentlig bare det. Det er jo, jeg har jo spilt jo i andre div i 6-7-8 måneder. Mm. Som ikke hadde så veldig bra resultater, men jeg kan bli et lag, det går helt greit. Så lenge folk holder motivasjonen oppe, og det er bra kjemi mellom spillerne individuelt. Jeg vet jo hva som litt, jeg har jo forstått hva som har skjedd, altså, grunnen til byttene dine er jo egentlig ingen interne konflikter, det har aldri vært det. Bytte er vel egentlig bare at du har oppgradert teammates hele veien, og første bytte fra Factory Revolution til Gatekeepers er jo et, jeg vet ikke, Thomas, hva du tenker, han går jo fra å spille med, ikke dårlige spillere, men betydelig mindre meritter og rutine enn hva de spiller Nick the Gatekeepers. Og så gjør han jo også egentlig det samme nå. Bytter jo fra et lag som på papir er litt dårligere enn det han kommer til. Hva tenker du om det, Thomas? Sånn generelt, eller bare situasjonen i forhold til Marcellus? Nei, for jeg tenker jo at han har jo egentlig byttet, han har jo hovedsakelig vært at han har syntes det laget han har fått tilbud av er bedre, og at han velger. Ja. Ja. Om vi først tenker sånn generelt da, så vil man jo ofte få de der tankene om at gresset er grønnere på andre siden, ja. Uansett hva. Det er jo noe på en måte de fleste vil oppleve om når man så vidt havner i en sånn liten slump med laget sitt da. Så vil man jo tenke det. Men sånn som på en måte har vært nå da, så jeg forstår jo argumentene som at det er folk han har lyst til å spille med, han er ung, han har liksom ikke hatt så mye erfaring og vil lære mest mulig da, og da er jo det en av måtene å gjøre det på, er å hoppe frem og tilbake. Ja, prøve å lære det han kan fra det ene laget, og på at det blir en stopp i læringskurven der, så oppgraderer han da, med ting som på at du kan ha mer informasjon da. Så jeg på at jeg kan forstå det veldig godt, men det er jo et sjansespill. Ja, det er jo et sjansespill, da. Det er jo det, men om du tenker på situasjonen som han var i nå, da, i og med at de først drev med line-up-bytte, men det laget han allerede Gatekeepers, da. Ja, det er nettopp det. De var allerede i samme grad, så uansett da, hvilket lag han skulle forholde seg til, så måtte de på en måte starte litt med blanke ark. Det er akkurat det som er litt viktig for meg, og det er som at det er veldig få lag i Norge der du lever, altså hvis det blir changes, så er det sånn at alt faller i grus da, sånn som vil være med lag som har holdt sammen i mange år, eller i mange måneder da, og plekket hjem til trutt, det er ingen sånne lag i Norge. Eneste er vel kanskje BXT, men det er litt usikkert der også, altså på hvor mye struktur det egentlig er, men... Så jeg synes det er litt oppskrytt da, det må jeg jo bare få si da, med, i hvert fall når vi prater her i Norge, at det der at du lever et lag, da må du starte på nytt, og liksom at nå har du vært der så lenge, sånn, det er ingen som er innplekket nok, eller har en struktur nok i spillet sitt, eller har noe å si, altså, i mine øyne. Så det der at, det er jo et kjipt da, hvis du skal drive og være trofast da, når du er, hvis du er Ole, du er 18 år, 19 år,
18. 18 år, og driver og venter på sånne muligheter, altså om et halvt år da, så ser han at A Cappella har slått gjennom da, og så var ikke han med på det toget der. For det er jo, vi er vel enige i, Thomas, at A Cappella ser en del bedre ut enn Gatekeepers nå? Ja, det er jeg helt enig i. Det er mye sterkere lag nå, spesielt nå som det går hele norsk også. Det eneste som på en måte jeg kan synes er vanskelig, at de har ikke en definert caller-leder. Det er det eneste minus jeg kanskje har i det laget her. Så det blir spennende å se hvordan de løser det, men når de snakker om at det blir alle skal kåle litt og komme tankene sine, da. Ja, det er jo... Så, det kan bli utfordrende, men jeg vil jo tro det at det er hovedsakelig... Altså, jeg vil jo tro at Hellberg og Marcellus har... kommer til å styre lite av det der, og at det blir Chris og Grande, og kanskje litt Enix, da. Så det er spørsmålet, blir det for mange kokker, så det blir så mye søl, eller greier med å få frem ut det beste av alle? Og det er vanskeligere uten en caller, enn det er med en caller. Så får vi se om den gutta klarer det. I Norge så trenger du ikke en caller, når du har et sinnssyke spillere rundt det, og du kan klare det uten. Så det er vanskelig å si noe. Jeg vet ikke, Marcellus, før vi skal ikke holde for lenge her nå, om du vil si litt om, du spurte jeg sammen med Hellberg, og du hørte sikkert hva han sa, men hva er litt ambisjonene dere som er laget her, og jeg håper jo at dere har ambisjoner, men at dere samtidig skjønner at det her må bli et langtidsprosjekt. Du blir ikke god over natta, altså det ene ting er å være god, men å bli bedre som lag, det er utfordring, altså. Jeg vet ikke hvilke planer dere har i. Nå skjønte dere skal plekke 5 dager i uka. Ja, det stemmer det. Vi skal prekse så mye som mulig, egentlig. Og så har vi jo tenkt å delta på ECA, og prøve å gjøre det decent der. Og så egentlig vinne til Nordligaen. Kanskje noe annet. Cup, som jeg sier. Ja, det blir jo alltid noe cup, eller qualifiers. Nei, men det er bra det, Ole. Da takker vi for at du tok turen innom og fikk i hvert fall sagt litt om hvorfor byttet ditt skjedde, da. Og så får vi ønske dere lykke til, Thomas. Vi er vel enige om at vi er jo positive til A Cappella nå. Det ser jo, men det er jo om 5 måneder. Hvordan er det da? Ja, det blir interessant å se. Jeg tror... Jeg ser for meg at de er et lag som kan gjøre det veldig bra nå, fremover, og komme på playoff og alt det der, da. Det hadde jo vært ganske interessant da, om det er noen som, om de får på en måte hjelp fra utsiden også, eller om det bare er de 5 som kommer til å styre. Ja. Og ja, det har vært interessant å bare fått vite mer om hvordan laget skal bygges opp etter hvert da, og få vite med det interne. Det har vært veldig interessant for min del da, å høre. Det kan være noe vi kan komme innom også i senere episode av Afterplant, høre litt om hvordan de ulike lagene tenke om CS og hvordan de har bygget seg opp. For det er jo litt interessant. Folk har ulike approacher til hvordan de bygger opp et lag og bygger opp sin måte å spille på. Men da sier vi takk, Ole, for at du kom innom. Yes. Før vi tar inn Anders, som sitter klar, jeg har fått bekreftet her nå, Thomas, så må vi også prate litt om Factory Revolution. For yes. De har jo blitt påvirket av det her, i form av at de har... Når Fletch og Neto valgte å leave Demise, så har de kommet inn der, og så gikk Kasper også ser ut som at han skal inn i Gatekeepers fra Demise, som egentlig har falt helt sammen. Så hvis du bare... Hva tenker du om Factory Revolution line-up nå? For det er jo folk vi kjenner godt, og Joleto og Neto og Fletch, de bor på samme... Altså, de bor sammen, altså... 3 av 5 bor sammen der, vil det jo mest sannsynlig være mulighet for å fikse noen bootcamps. Jeg vet ikke hvor de 2 andre bor hen, men det er jo et lag som sier de skal satse, da. Og vi vet jo fra før at Håvard Ruleto har pratet om at han vil ha en lineup som han virkelig har troa på kan satse på, og så skal han faen meg gi alt, og det jeg merker at han er motivert, og er jo en seriøs type, og nå har han jo fått de spillere han har pratet om. Hva tenker du? Ja, jeg tror også Fact er et av de lagene som kan har fått det positivt etter de bitene her nå også, da. Men igjen, da. Du har jo de 3 bor sammen. På både godt og vondt.
Hvis det plutselig blir noen uenigheter mellom tvillingbrødrene og så Fletch i tillegg, da... Ja, det er veldig sterke personligheter, altså ting kan smelle veldig godt. Ja. I hvert fall muntlig. Men gutta er jo såpass sånn at de klarer å prate sammen da, da. Ja, jeg skulle tro at tvillingene kunne greide å ordne styr på, eller holde... greide å holde diskusjonene på et sånt greit nivå. Så... ja, vi har vel sett bevis på det motsatte også, men de har jo Method MV nå, har de fått inn, og det er jo to folk som skyter hardt. De synes jo Method er en av dem som har sett veldig bra ut. Han er entry-fagger og får mye tøffe kills, altså. Og samtidig så havner han ofte høyt oppe på scoreboarden også, selv med en rolle som jeg synes er vanskelig egentlig å få frags på. Så jeg har egentlig ganske troa på dem, altså, men de har tøff start, de ligger tredje sist nå, og de skal slite med playoff, men... de kan få noen gode resultater, tror jeg. Ja, jeg tror det skal gå veldig bra for dem de siste kampene, om det skal bli noen playoff, da. Da er det også interessant med han der MV-spilleren. Han steppa jo første kampen for Acapella, var det vel? I første runde. Ja, han gjorde det, ja. Han gjorde det bra også. Han presterte jo veldig bra, da. Så, i hvert fall forhold til rating-messig, så er jo han den spilleren som ligger høyest i Telenor-ligaen, ja. Selv om han bare har en kamp, da. Ja, den skal bli tøff å opprettholde. Ja. Så det blir interessant å følge med på han og så videre. Det blir moro. Så blir det jo igjen... Ja. Jeg er litt usikker på om Håvard kommer til å fortsette med calling-rollen. Jeg er usikker selv. Eller om sånn som Neto kommer til å hoppe inn en del og... Neto og Fletcher, om de kommer til å hoppe inn og kanskje overcall eller noe sånt, da. Det er det eneste minus, selvfølgelig, da. At det er såpass sterke personligheter, at de plutselig har lyst til å gjøre ting på sin måte. Så de, jeg føler på en måte jeg er nødt til å legge en del ground rules fra starten av, ja, for å bli enige om hvordan de skal styre det, da. Og klarer de å gjøre det, så tror jeg de kommer absolutt positivt ut av det her. Det meldes jo at Neto skal bli callet her i chatten, og han har jo lært deg den beste, da. Så det er jo... Ja, han har jo vært innom diverse. Han har jo lært av både Ultra og Ants, og... Så er det med, da, som er viktigst. Så skulle jeg til å si, du hint vel etter enn deg også. Ja, da, nei, men nå har han fått spilt under... callers som e-callers. Ja, og så kanskje Håkon, så jeg driver og hinter litt i chatten, og sender en liten shout-out til han da, eller så ja, får jeg en side av melding på Facebook her etterpå, tenker jeg. Ja, det er sant. Du kan ta med han nå der, altså. Han har jo muligheten da, til å få det til, men ja, nei, jeg tror det kan bli spennende også. Og så har vi jo gatekeepers da. Ja. Ja, jeg er litt... Jeg vet ikke helt hvordan det kommer til å bli med dem nå, da. Fordi jeg har jo registrert noen nye spillere og sånt, da. Så jeg er ikke helt sikker på hvem som blir femmeren deres. Jeg regner med det. Fortsatt Philip, Neto, Septi og så Kasper som kommer inn nå, da. Så jeg er usikker på om det er Sigelott eller Saki, eller hvem ja. Som kommer til å være femtemann. Så for meg, så... Ja, kan det bli litt... Ja, bare så det er sagt, da. Føler jeg litt... Laget er kanskje litt mer usikkert nå, da. Jeg vet ikke. Ja, og... Må jo starte fra 90 igjen, og er halvveis ut i ligaen. Du kan si det at det er to spillere som har blitt ekstra fucked, da. I en shuffle her nå. Så har Akers blitt fucked, med tanke på at alle har livet han. Men den som kanskje har blitt mest fucked, synes jeg, og som jeg ikke tror trives spesielt med hvordan situasjonen er nå, det er Nito. Han er, etter mine meninger, altså en av de råeste aimersene vi har i Norge. Han har gjort mye dumme valg siste måneden, med folk han skal være med og spille med, hvem han velger å ikke spille med, hvem han velger å tro på. Og får betalt i pose og sekk nå. Han er litt fucked, for jeg tippet gatekeepers nummer 3 på tabellen før sesongen. De ender ikke på tredje, det kan jeg si til det her og nå. Nei, jeg har gått på den smellen jeg også med tabelltippinga, tenker jeg. Ja. Og ja, det var jo en del på grunn av der Marcelius Nito-kombon. Jeg tenkte at de kom til å gjøre det veldig bra også. Og Nito er jo
Ja, sånn som vi diskuterte tidligere, er kanskje den mest stabile gode AWP-en du har i Norge. Ja, absolutt. Da har vi vært nok inn på de lagene der. Vi blir spennende å se hva som skjer. Men nå skal vi prate litt om generelt om spillebytter. Og når vi skal prate generelt om spillebytter, så har jeg fått med meg Anders Enskjær. Han har vært med på Afterplan tidligere. Nå blir det å prate om noe helt annet. Og jeg vil ikke nå at vi skal gå spesielt nødvendigvis inn på spillebytter som har skjedd nå i Norge, men litt om generelt da, hvorfor ting skjer. Jeg pratet litt med Hans tidligere for et par dager siden, og han har noen god input som jeg er enig i, som vi må ta opp her. Hva er grunnen til at det her skjer så mye i Norge, mens vi ikke ser, altså at det ikke skjer så mye for eksempel i Sverige og i Danmark? Og da tenker jeg du bare kan få starte i, Anders, for jeg vet at du har i hvert fall en mening jeg er enig i. Ja, hallo forresten. Nei, jeg tror det er egentlig litt sånn som vi har snakket om tidligere. De grunnene vet jeg, og de skal jeg ta opp. Og så er det et par andre grunner som går litt mer på hvordan spillere fremstår. Litt med ydmykhet og den type ting. Men jeg kan starte med det du tenkte på. Jeg synes man skal ta Norge litt i forsvar. Man skal ikke ta så være fordømmende med at det skjer så mange spillebytter nå. Hvis man ser før penger og profesjonalitet kom til store CS-land som Danmark og Frankrike, så var de i eksakt samme situasjon. Stort sett shuffle etter hver sesong, etter et land. Altså, det var shuffles hele tiden, ikke sant? De samme spillere brukte de samme spillerne hele tiden. Og det er rett og slett bare når det ikke er noen form for profesjonalitet, eller noen som liksom, du har en grunn til å bli værende, selv om det er litt motgang, da, så virker det som om folk generelt velger å bare ta the easy way out, slippe å deale med motgang, og bare starte med noe nytt, ikke sant? Og bare håpe at det aldri får motgang omtrent, da. For når jeg snakker om det motgang-greiene, en ting som virker å være veldig dårlig i Norge, folk eier veldig lite ydmykhet. Det virker som om at det er jævlig mange der ute som tror at det er dems spilling, altså dems CS-visjon, hvordan de tenker, som er den beste da. Det er ikke en sånn ydmyk holdning hvor man kollektivt kommer fram til hva som funker, man klarer å ha en voksen samtale om hva som går dårlig. Det virker som om en gang på en måte man må faktisk ta en skikkelig prat da, eller løse en situasjon som to stykker mener burde bli håndtert forskjellig, eller et eller annet sånt noe, så bare rakner det helt sammen, fordi man ikke har den ydmykheten, eller hva skal man si, holdninga i bunn, da. Det er i hvert fall en helt feil holdning til teamet, som man tror på en måte. Jeg tror ikke man har noe tillit eller respekt for at andre også kan ha gode poenger, da, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg skjønner absolutt hva jeg mener, og hvis vi skal først, så tror jeg det at alle er enige i det med Norge, at det er ikke så rart at ting skjer her med tanke på at vi ikke har penger, rett og slett. Altså, det er ikke nok penger i Norge til at ting kan holdes stabilt. Det er en helt umulig tanke å tro at ting skal være stabilt. Jeg ser mange på Twitter som er helt frase over at det har vært så mye spillebiter nå. Jeg lurer på hvordan verden er de lever i. Altså, det er jo ikke virkelighet. Det er fysisk umulig å... Hva er det som skal, hvordan kan det være stabilt da, med de rammene som er gitt nå? Det er jo ingen stabilitet, altså hvordan skal et lag holde over tid? Det er ikke engang mer enn én organisasjon som på en måte kan ha litt eller annet å gi tilbake da, som skal gi deg en grunn til å, ja, til å bli værende over tid da. Og det er jo ikke engang noen store greier som gjør at liksom, du vil fortsatt live det hvis det er dårlig stemning eller et eller annet sånt noe. Ja, Thomas, du har jo spilt i klanen veldig lenge, og vi spilte jo på en tid der det var ingenting. Men vi var jo et lag som faktisk holdt sammen i faen med 2 år. Ja, det hadde jo mye med at på en måte var gode kompiser, da. Hadde det ikke vært for det, så jeg tror det er veldig viktig, da. For miljøet var jo mye mindre på den tiden, det var liksom ikke like store muligheter med pengepremier og event, så ja, sånn sett da, så vi spilte jo mest for moros skyld. Ja. Mens nå så har på en måte seriøsiteten økt ellers om i verden,
Men lille Norge har på en måte hengt litt etter, da. Og da blir det jo til at folk har lyst til å prøve å komme seg fortest mulig frem sine måter. Og det tror de kan være med å bytte lag ofte, da. Ja, Helt veldig perfekt. enig akkurat der. Helt Veldig perfekt. enig For akkurat det var der. akkurat det jeg ville at du skulle si. For da er det noen som hadde gjort noe annet enn for eksempel, altså en 18-åring. Det han går rundt og ser er at en Rops spiller i Majors, storspiller. Han føler selv at han er et talent. Nå er det mange som føler at de er dritgode som ikke er det. Men hvis man er god og man får tilbudet, tenker jeg, så er det rart at en 18-19-åring som Bare tjener sånn 0 for kroner i å uka, at han gjør det? skyte inn med en gang. Det er ingenting kritikkverdig med å velge å spille for et bedre lag, og man trenger ikke ha noen grunner til at det ikke clasher sosialt eller noe sånt Nei. noe. Det er det samme som at en spiller skal gå til Rosenborg. Ok, selvfølgelig, man kan ikke gå fra Rosenborg til en annen klubb 3 ganger i måneden, men du vil alltid velge det bedre laget, og du kan ikke gi en spiller kritikk fordi han velger å gå et hakk opp på rangstigen, da. Det synes jeg blir helt feil. Så ingen spillere burde få noe kritikk på grunn av det. Jeg synes ingen av spillebyttene i Telenor-ligaen i år har vært kontroversielle. Ingen. Jeg synes kanskje det eneste som var kontroversiell, er jo at Snipe i live av Fact Revolution, for at han følte at han var for dårlig, eller at ting ikke fungerte. Bortsett fra det, så synes jeg at de andre spillebyttene har vært helt Ja, det naturlige. ble en liten snøballeffekt, Ja, det så det ble er det. klart, men i utgangspunktet er jeg absolutt enig. I utgangspunktet så er jeg absolutt enig. Men bare for å liksom skyte med ting på det jeg sa tidligere, det med liksom litt hvordan lag, jeg tror folk har en litt sånn feil mentalitet når det kommer til CS, da. Fordi for eksempel som caller, sånn in-game, så kan man komme med den beste callen, men det er feil runde å gjøre de, da. Fordi motstanderen, akkurat tilfeldigvis den runden, gjør noen småting som gjør at Ja det da. absolutt ikke går. Så man på en måte kan, hvis du hadde gjort det en annen runde, så kunne det sett helt annerledes ut. Men jeg tror folk blir for opphengt i sånne småting og sånn, som gjør at de kanskje, hvis en spiller leverer litt dårlig på akkurat et punkt, istedenfor å forbedre den spilleren på det punktet, så blir det litt sånn, kanskje hvis man tar det opp, så tar den spilleren det personlig, i tillegg til at de andre kanskje ikke sier det på riktig måte, ikke sant? Så jeg tror det er mye det der med sosiale som vi skulle litt inn på, å ha det morsomt når man holder på. Jeg tror det skaper mye splid med hvor dårlig folk er til å ta kritikk, og hvor dårlig folk er til å gi kritikk. Jeg tror det ligger mye i det. Det tror jeg, og jeg har vært litt ute på Twitter og sosiale medier og meldt det at altså, nå har jo mange som har tatt det feil, da, for jeg har sagt at det er litt laglederen sitt ansvar at folk skal trives innad i laget. Og det står jeg jo for, og det mener jeg. Men jeg mener jo det at det er altfor mange folk som enkeltpersoner som går og tror de er så mye bedre enn de egentlig er. Jeg tror de skriver og sier jævlig mye drit om teammates bak ryggen, i hvert fall sånn jeg har forstått det, og jeg har hatt teammates som har gjort det tidligere, og Ja. da har jeg faen meg skjelt dem regelrett ut, for jeg føler at hvis folk holder på sånn, så vil det bygges en kreft innad i laget, som til Det her slutt er så basic, det ja, egentlig. Det er egentlig så ufattelig basic når det kommer til teambuilding. som blir så, den blir så, altså mitt tips til alle rundt der da, som har lyst til å bygge opp et lag, og har lyst til å holde over tid, er det at ikke alle diskusjoner, for noen diskusjoner er ikke vits å ta, altså det er liksom sånn. Det er ikke noe å diskutere om hvorfor en runde gikk til helvete. Altså, du kan ikke sitte og diskutere det høyre og venstre. Men de viktige tingene som handler om at folk skal trives sosialt og trives med hverandre, det må tas tidlig, altså. For hvis den, som jeg har sagt tidligere nå, den kreften der får fortsette å spre seg, så kommer laget til å ryke før eller siden. Jeg tror folk må rett og slett, en del spillere må gå i seg sjæl og slutte å være så høy på seg selv, og klare å gå inn i et lag med gjensidig respekt for alle teammatesa sine. Jeg har vært i et lag nå nylig i sommer, hvor jeg merker fra første sekund at jeg har på en måte kommet inn og ikke har respekt i det hele tatt. Det vil si, det er skriving på Steam, sånn som du sier. Du merker det på en måte. Det er ikke vanskelig å legge merke til når sånne ting skjer. Du merker at det liksom, det har ikke noe grunnlag for å bli bra i det hele tatt, hvis man går med negativ innstilling til noen. Man må heller klare noe som vi har hatt jævlig fokus på i det siste, å være jævlig flinke på å dele hvilke positive sider folk har. Altså, vi er alle forskjellige, liksom. Vi har alle våre negative sider. Noen er dårlig til det. Men vær jævlig flinke til å bare sette fokus på hva er det folk gjør positivt, og hvordan kan vi få han til å bidra mest mulig med det positive.
Absolutt, det tror jeg veldig viktig, og nå er det litt tilfeldig, Thomas, vi har ikke tenkt på det her før nå, men jeg har jo spilt med en del folk det løpet av mine år klanmessig, og det er vel få spillere som skaper mindre stridigheter, og som er en... Du var kanskje en av, altså kanskje den beste teammateen i form av det at å bygge opp en moral i et lag, og nå, altså du, det var få konflikter med det, du... Ikke den beste på å ta imot kritikk, men det gikk aldri ut over noen. Bortsett fra, jeg følte kanskje noen ganger at du ikke hørte på kritikken din, men det ble aldri noen problemer med å være litt kritisk til det, for du tok det godt. Og så samtidig så var du flink på å gi kritikk, altså du sa det på en fin måte. Anders har pratet litt om noe, sa han jo noe liksom, om hvordan de jobber nå, men hva dine tips til lag? For et, det er jo helt tydelig at, at folk skal trives, er noe du har ment lenge, og ja. Jobbet for lenge. Ja, nei, jeg mener det er veldig viktig da, sånn som man på en måte gjør ting utenom, ja, bare selve practice også da. På en måte være mer sosial med hverandre, ta det så enkelt, surf med hverandre på CS hvis det er det som er med på teambuilding da. Jeg føler det er i hvert fall veldig viktig for å bygge opp det sosiale. Bare ting utenom, for det, ja... Det er veldig viktig, samt hvordan du oppfører deg in-game, da. Skryt av sånne små ting som har sinnssykt bra flash, eller... Ja. Ja, bare... bra call, Tommy, du vant runden, jævla bra. Ja, fin... Altså, i alle matcher, på aldri på noe tidspunkt, begynner å snakke noe negativt om noe som har skjedd. Aldri. Men det er også... Det har jeg sagt en gang tidligere også. Det der er så utrolig viktig, det å ha en... Bare legge merke til de små tingene, selv om det er en helt... Lattelige ting som er det mest selvfølgelige deltatt. Bare få den der positive viben på TS. Pushe folk til å være mer gira, være mer med, ha lyst til å få til noe. CS er confidence, altså uten confidence i CS er vi ferdig. Du må tørre å ta peaksa. Og dem tør du å ta når du føler helt King Kong. Det er en grunn til at vi kaller at nå har du gli. Og det er jo at du, må, du kommer på en bølge som du bare må surfe på. Og jeg tror den bølgen bygger seg mer og mer opp. Du blir mer og mer confidence da når du får høre positive ting. Så har du noen spillere som du vet trenger det mer enn andre. Og da er det kanskje viktig absolutt. Å være ekstra flinke til å gi dem konfidens. Du må absolutt gjøre, kjøre det litt individuelt. Du kan ikke sitte og rakke ned på en spiller som lett låser seg ned eller noe sånt. Og så tror jeg, som du nevner da, at CSGO er et konfidensspill. Hvis du hele tiden rakker ned på folk og har et negativt fokus, så vil folk velge å ta passive avgjørelser. Mm. Og da blir du løpende av en fyr da, som har konfidens og bare... ha tro på at han kommer til å få til noe hvis du sitter og er nølende på en eller annen måte. Det går jo i underbevisstheten med hvordan du sitter og spiller hele tiden. Jeg kan jo hvis bare... Hvis du sitter og... Ja. Ja, du kan ta ferdig. Nei, altså, det er egentlig bare med det, liksom. Hvis du sitter og er litt tvilende, litt nølende til at du prøver på et eller annet, så sier det seg jo selv i CS om alt annet, da får du ikke til, liksom. Det er jo så basic. Jeg har et kjempebra eksempel i. Hvis folk går på noe, høres ut som selv reklame, da, men det er ikke positivt. Det er ikke det jeg mener. Gå på streamen min, se... podcast, vodden fra siste hafen vi spilte nå på Kon, så ser du hvordan du bygger ned teamet mitt, så hvor mye det kan ødelegge. Der er jeg helt grusom med laget mitt, og da får du sett hvor dårlig og hvor usikker laget blir når fyren er på blodtilt, og bare slenger drit, og i skru på musikk er helt jævlig, og det heldigvis er det med kompiser som jeg ikke kjenner via CS, som er kompiser som jeg har kjent lenge, og er kompiser med fra Molde. Så vi kommer oss igjennom det, men ja, hvis noen oppfører seg sånn over tid, så går det ikke bra. Og vi vil tro dere vil få en del latter om dere ser på det her, altså, for det var, når vi ser på noe ettertid så, og har fått roet meg litt ned, så ser du at det der er jo helt krise. Jeg tenkte vi skulle slette den voden her, men jeg skal la den ligge oppe nå, så folk kan få lov å se. Jeg kjenner meg veldig godt igjen i det også. Det er veldig lett å la det bikke over. Det er flere ganger jeg har gått på den smellen hvor... Hvor du på en måte vet at det er riktig tidspunkt å på en måte gi gutta en wake-up call. Men så er du så fett engasjert at det blir ikke en wake-up call. Du bare ranter og skjeller ut hele jævla laget. Ja, det er utfordring altså. Så, dere får høre, jeg ser det begynner å bli delt noen klipp her nå. Jeg vet ikke om det er fra matchen der, men ja. Dere får sett den da. Men jeg tenker det at vi skal ikke dra det her ut for lenge. Jeg vet ikke om det er noe du vil legge til Anders nå, før vi om temaet. Egentlig kun med det at folk må gå en runde med seg selv og liksom bare starte å oppføre seg mer ydmykt og mer profesjonelt. Og heller prøve å tenke på hva er det, altså i stedet for å være så negativ til hva alle andre gjør. Vær litt selvkritisk,
tenk liksom hva du kan gjøre bedre, dra fram det positive andre, være en bedre teammate. Altså, det, jeg tror det veldig mange som sitter liksom og sånn småler av det, fordi det liksom en selvfølge, men faktisk så basic ting er vi revet på i Norge. Og jeg tror vi må få fokus på om vi skal komme videre. Det er profesjonalitet, det er når du klarer å ha en ydmyk holdning til sånne ting, og ikke liksom ta det som en selvfølge, men du klarer å holde fokus på det og være profesjonell nok til at sånne basic ting er du jævlig flink på da, over tid. Men jeg skjønner det veldig godt i at folk er sånn, for jeg var sånn selv, jeg var 16-17, jeg syntes jeg var best i Norge, og fikk et par positive feedbacks da, hadde 30 på tavla, husker jeg. Jeg var 15 år og dro på convention et eller annet i Kristiansund. Og det er jo å holde på nå også, men det var ikke så stort da. Og der var, det var ikke temp, hva var de kalte seg, Thomas? Van Nordic, eller ja. 969. Det ja, det var noe Vendetta av dem som var best i Norge da. T-Time, tror jeg. T-Time var det. Og da skrev han et intervju, han Halvor, Vendetta, som da var, en, altså de var det beste laget i Norge, skrev der et, de syntes det var veldig gøy å se på oss da, skrøyt med opp 15 år og superkid og kan nå langt og sånn. Og i det gikk jo til hodet på meg. Da var du ferdig da. Ja, men de neste 3-4 ukene gikk jo kun på å gå og tenke på hvor dårlig laget mitt var i forhold til i. Og at jeg måtte komme med videre. Men realiteten var at jeg, ja greit, jeg har alltid vært god på LAN, mens de var ikke bedre enn de andre på laget mitt. Men der og da så skjønte jeg ikke det. Og jeg tror det kan gå til hodet på mange at de får kanskje 30 på tavla 2 games da. Og de er helt i hundre og helvete altså. Tenkte jeg hva slags oppfølging en person som Martin Ødegaard må ha for at ikke det der skal gå til hodet på den, bare for å ta et ekstremt eksempel da. Og den hjelpen, den profesjonaliteten rundt oss har ingen CS-spillere, så det er ikke noe unaturlig i det hele tatt. Jeg tror det er veldig menneskelig at det blir sånn. Det ja, vi har jo eksempler på det i Norge. Altså, ja, i CSGO også da, du kan jo faktisk dra Sentris som et eksempel her. Han har jo sagt det selv også. Helt korrekt. Hvor mye det gikk i huet på han etter hvert, da. Og han angrer jo en del på at han ikke var mer ydmyk tidligere. Altså, det er klart, så han fikk jo muligheten til å spille. Han spilte jo på en måte med da plutselig gutta som spilte i det nest beste laget i verden, sånn helt plutselig i CSGO. Og så går det fra det en step. Du kommer ikke inn i laget selv om du er step. Og så ender du opp med å liksom måtte velge mellom ja, det som føles ut som da jævlig dårlig i norske lag. Og så ender det opp med å da la det gå til huet. Hvis han hadde på det tidspunktet gått tilbake med stor ydmykhet, brukt det han hadde lært, tatt med navnet hans, skapt et norsk lag, så kunne det plutselig bare revolusjonert hele norske CS-scenen. Jeg følte det var en tapt mulighet da, for det norske miljøet, egentlig. Absolutt. Men yes, du kan jo ikke legge skylden på han sånn sett, da. Det var mer som et eksempel. Nei. Altså, mer det organisatoriske rundt da, for å kunne hjelpe at individen ikke blir sånn, eller få sånn type opplevelser da. Nei, jeg ser en som har vært aktiv i chatten her også. Den skal ikke være for frekk her da, men han var med på et TV-program, det gikk til helvete, men han er, det er et eksempel på sånne spillere som tror han er dritbra. Han kommer aldri til å spille i et lag, på grunn av at han greier ikke å jobbe med et lag da, og tror han er for god og sånn. Og det, nå er jeg synes ikke det er så trist med han nødvendigvis, men jeg synes det er trist med andre spillere som faktisk har et talent da, som kan bli ødelagt på grunn av den type mentalitet. Absolutt. Så tror vi avslutter det med at det var en liten frekken fra meg der. Det er veldig innenfor. Men det må få lov å rante litt, og det står for 110%, og det gjør alle andre også. Men, absolutt. Og bare tenkte at jeg tror det er på tide at man tør å snakke litt om sånne ting. Jeg tror det er på tide at man tør å ta det opp. Bare spør meg det. Hva synes du om jeg? Så skal jeg være ærlig med folket. Så tenkte ikke ta det live, kanskje, men vi kan ta det andre plasser. Men jeg tror vi takker, Anders, for at du tok det tida. Vi vet jo, vi like godt som alle dem som har hørt på, at du vet hva du snakker om. Du har vært i scenen lenge, du har vunnet til Nordliga mange ganger, og dem som sitter og tenker at Anders har ikke peiling, og at de vet bedre, de kommer alltid til å bli noe god, for da har dere null selvinnsikt, og dere har lært mye på den harde måten, for å si det. Ja. Ja, ikke sant? For du har jo sletet med mye, selvfølgelig. Gått på mange, mange problemer, og mange av de tingene jeg sitter og sier her, det er ikke... Jeg har selv lært, ikke sant? Jep. Så det... Livet og med det, skole. Bare så jeg får avsluttet på en sånn kort ting, akkurat det som jeg prøver å drive med nå, som du prøver å drive med, Thomas og Tommy, det er kompetanseoverføring. At man sørger for at ikke alle trenger å gå på de samme smellene som det vi har gått på, og det synes jeg alle må være flinke til å drive med videre. Det var... Så vi hørs. Det var en jævla fin avslutning, Anders.
Ikke sant? Nei, men vi hørs ikke det. Tusen takk. Da, da, Thomas, skal vi... Oi, der trykte jeg feil. Sånn. Da tror vi skal avslutte med at vi ser om vi får noen spørsmål, om det går an å få noen spørsmål. I chatten et par minutter til å... Men sier du prater om noe annet, så kan vi faktisk kan vi følge med litt på chatten om det kommer inn noen spørsmål som vi kan ta opp her, så omhandler noe av det vi har pratet om i dag. Jeg skal være helt ærlig med alle. Her er lov å spørre om kritiske ting. Jeg skal si meningen min, og det, det har du lov for, Thomas, at du også skal gjøre, selv om det, det blir kontroversielt, så, så skal vi gjøre det. For det er litt viktig, føler jeg, at vi er ærlige alle mann. Ja. Helt enig. Men da... Men faktisk fikk jeg litt lyst til å bygge på det der poenget som Anders snakket om, da, om ydmykhet. Og på en måte det å utforske ting sammen, da. Jeg snakket om teambuilding i forhold til sånne ting utenom spillet, men du kan også gjøre det in-game, faktisk. Man går på server sammen og tester nye ting hele tiden, lærer ting, og på en måte at alle er med på å ja, gjøre sitt da, og prøve å lære nye ting til laget sitt. For hvis ikke så blir det til at bare folk tenker, åh, det er calleren sitt ansvar å finne nye ting. Det føler jeg, jeg føler det er en problemstilling som, ja, ikke, ikke er gunstig. For da blir det så mye ansvar da, på den ene personen. Han skal lage tekst, han skal calle, han skal ta ansvar for alle personene hele tiden. Både liksom, både in-game, men også sosiale. Det blir mye ansvar da, for en person med tanke på at han kanskje ikke får betalt for å gjøre det her. Da. Det er et godt poeng. Vi ser det har kommet inn et par spørsmål her. Oppsummerer jeg siste game-ikon. Nei, du ser noe talent akademiet har, og så ser du hvor dårlig vi kan være. Det er vel egentlig, det, egentlig den. Så ser jeg... vil Celestial klare å redde plassen med minus Sykes pluss Simmis? Thomas... Nå kjenner jeg ikke så mye til hvordan Sykes har gjort det sånn egentlig da. Men Simis er jo på en måte en fyr som har spilt en del i første tid da. Han har på en måte alltid ja, prestert greit i Telenor-ligaen. Men som sagt, det går jo på hvor mye Celestial gutta kommer til å jobbe med laget da. Hvor mye de plekker, hvor mye timer de legger inn. Og... Kommer de til å plekke nok til at de får fordel av å ta han i IGL? For han er vel i IGL? Ja, han er en IGL da, og han har jo litt ting å rutte med. Nei, altså, jeg tror det her kan være en upgrade da. Ja, jeg tror det. Hvis, nå vet jeg ikke om det her er sant da, om det her er en tanke, eller om det er noe en bytte som faktisk har skjedd. Ja, så ser jeg også det spørsmålet. Hvem er den dårlige spilleren i første liv? Ja, det tenker jeg, det er ikke noe å svare på. Ja, det er gitt sitt da. Det skal være... Det spørs hva du legger som kriterier. Om du legger statsmessig, så kan du gå selv og se på ratinga innenfor gamer, for det gidder ikke jeg. Nei, det... Føler det useriøst. Det er dårlig stil å spørre sånne spørsmål. Hvilket, det er et bra spørsmål, for det er... Hvilket lag tror dere kom best ut av denne shuffelen, og hvem er den store taperen? Ja, vi var jo litt inne på det i sted, da. Ja. Vi tenkte vel Acapella var vel det laget som vi... Ja, de har fått valgt, valgt, ikke fra øverste hylle nødvendigvis, men de har fått valgt spillene de vil ha en da. Mm. Så jeg tror de har kommet best ut. Ja, både de og litt fact. Ja, og Demise, store taperen, Gatekeepers, også tapt seg. Ja. Kan vi vel si. Det er vel sånn jeg føler i hvert fall. Skal vi se, Sniper, er norsk spillestil eller mangel på god holdning, motivasjon og grunnleggende trening som ødelegger 15 lineups i året tanker rundt det? Nei, vi har vært litt inne på det her at gode holdninger er det selvfølgelig mangel på, men altså sånn, hva kan vi forvente når det er ingen profesjonalitet når det gjelder sånn BXT prøver jo litt, men det er jo likevel ikke profesjonelt med forhold til det man ser på internasjonalt. Så jeg tror det er sånn, det er vanskelig å forvente at 18-19-åringer, og yngre enn det også, klarer å være normal, altså oppføre seg normalt, når de ikke har noe å tape på å gjøre det, rett og slett. Ja, i hvert fall de ikke kjenner personen heller da, det er på nett bare. Da er det jo enkelt å drive og hoppe fra lag til lag. Ja.
Selvfølgelig, det stor mangel på det. Det for å svare på spørsmålet, det stor mangel, og mangelen egentlig ydmykhet. At folk innser det ikke selv, og det det verste. Men jeg var ikke bedre selv når jeg var yngre, så jeg skal ikke gå rundt og slenge drit om at det helt sjukt at det går inn å være så retard, for det vet jeg absolutt selv hvordan det Anders har lagt det her, skrevet det. Ja, jeg har lyst til å skyte inn litt til på det spørsmålet. Ja, gjør det, gjør det. Jeg har bare nevnet at du nevner som 15-åring, man tar ikke gode valg. Men du har som sagt det kjente fenomenet da, med frontallappen, er jo ikke ferdigutviklet. Ja, kan være fra 22 til 25 da. Så det påvirker jo en del da. Vi er jo biologisk menn av natur, så da går vi fortere oftere på impulser enn, ja, veltenkte avgjørelser. Men så kommer Anders med et godt punkt til meg her, som bare skyter inn fra siden her, selv om han ikke er på TS. Legg til at dem som ikke har gjort bytta kan være store vinnere også. Og det er også sånt. Dem som greier å holde seg som lag er jo fort vinnere av det her, men... Det var ikke det spørsmålet var, men, ja. Men ja. Det er et veldig godt poeng. Det er at dem kan få... Men det er, hvis, det er kun, dem kun vinnere hvis de bruker tida godt som lag. Eller så... Hvis de ikke prekker noe, så... Ja. Men vi skjønner jo at den hintet sitt eget lag, og det er jo selvfølgelig, de kan jo komme godt ut av her, de også. Skal jeg se, Acapella er gode individer, men hvor mye tror dere de kommer til å slite med at de ikke har en dedikert caller? Ja, det var de, vi jo litt inne på i stedet, ja, sånn sett. Men de kan komme til å slite, ja. Det er ikke tvil, men de er veldig opps på det, og... Ikke at det er så nødvendigvis er viktig, men de har jo spurt med om litt råd om hva de kan gjøre og litt sånn, så det virker jo for meg som at de vet problemet selv, og de er villige til å jobbe med det, og så lenge de skjønner det, så er det jo mulig, og det er håp, men selvfølgelig, de jobber jo, det blir jo tøft da, selvfølgelig, det blir det jo. Er man faktisk et lag når man har spilt mindre sammen enn visse face-it-mikser? Hvor mange ekte lag har vi i første div? Og det er jo litt interessant, Thomas. Skal du fornevne først, og så skal jeg komme med hva jeg mener etterpå. Hvis vi ser gjennom... Jeg vet ikke om du har det foran deg. Hva tenker du på selve lagene? Ja, hvor mange er det vi kan si er lag som vi tror prekker og er seriøse? Hvor mange er bare mixa? Skal vi se her da? Jeg vil først svare på spørsmålet hans med tanke på... Når man kan velge å kalle seg et lag, da. Ja. Man, det finnes... Forløpig så er det jo fortsatt sånn der gutteklubblag, da. Så du kan jo bare si, ok, nå er vi et lag. Og gjør det så enkelt. Man kan kalle det et lag, da. Men hvis du først skal snakke som et profesjonelt lag, så føler jeg at det må være mer organisasjoner, og man på en måte... Det er noen som har holdt om en veldig lenge periode, og drar ut og deltar på ting. Før man... kalle seg et virkelig lag. Så, ja, jeg føler det er en liten forskjell der. Sånn som, hva skal man si da? Sånn som Skam da, vil ikke jeg nødvendigvis kalle et lag da, selv om det er folk som har spilt mye med hverandre. De er ikke et lag, det er de ikke. Nei, de er ikke et lag. De kan komme og si etter meg så mye de vil, men jeg kommer aldri til å se på dem som et lag. Ja, men sånn som BX3 vil jeg si er et lag da, og både Temp, fordi på en måte er folk som satser med en fast femmer og holdt over en lenger tid da. Men... Og spesielt BX3 igjen da, som på en måte har et mye større støtteapparat rundt seg. Men er det ikke 9 lag som prekker, Thomas? Vi har? Om vi går igjen. For i TL igjen så jeg på seg en mix da, men jeg har hørt, altså etter at de tappte en kon... qualifier, lett av noen greier seg nå, så gikk de inn på server og satt i 20 min og jobbet med det. De prekkene til, hvis de er litt seriøse dem også, så er det ikke kun Skam som blir sånn klare mix-teams da, så har det selvfølgelig noen som er mer seriøse enn andre da. Det kommer an på da. Med Tien Len også, det er folk som har spilt litt sammen. Det er sånn, jeg vil fortsatt kalle dem som et mix-lag foreløpig, selv om det er folk som har spilt mye med hverandre, og det er sånn man avtaler litt ting på forhånd, da. Noe som man på en måte kunne gjort med fotball, på fotballbanen om du har spilt med kompisene dine. Litt mer snakke 5 minutter før ja, på vei til trening da. Vi kan teste det her nå, liksom. Med sånne ting da. Jeg føler jeg litt med sånn type innstilling der da, at de prøver litt mer. Og ikke bare
flower og gå for ting. Sånn som kanskje noen av skamgutta gjør. Ja. Det... Så jeg vil nødvendigvis ikke kalle ti en lent lag forløpig. Nei, jeg er vel for så vidt. Men, ja. En litt mer halvveis seriøs mix, kanskje? Enig. Enig, jeg gir meg. Det er 8 lag. Nei, jeg vet, altså, jeg vet ikke, altså sånn, det er mange lag som prakker litt og som er sånn der, men jeg vet ikke hvor seriøse jeg er med da. Men jeg setter dem under kategorien lag, for de er en fast femmer og prakker, liksom. Så, men det er ikke noen lag som jeg tror slår igjennom. Altså, de er ikke nok. Altså, jeg er ikke oppdatert nok på hvor mye prakker BX3, liksom. Jeg vet ikke. Hvor seriøse er de? Jeg vet ikke hvor mye det støtteapparatet rundt dem er, da. Sånn som, du har jo Flabbert og Stein Willmann og Fenin og sånt. De driver sikkert med de tekniske tingene rundt, da, tenker jeg. Sånn, pengestøtter og hvordan, ja, sånn organisatoriske ting. Men de har jo ikke nødvendigvis noe coach utenfor hva jeg vet, da. Eller noe mentor på den måten der, så. Jeg vet ikke om jeg lover å si det, altså, men... Nei, jeg skal ikke nevne navn da, men jeg vet at de har veldig lyst på å få inn en coach. Og jeg tror de var i hvert fall i samtale med å signere en coach. Jeg vet hvem det er, men jeg tror ikke jeg skal si det enda, altså. Jeg vet ikke om det er noe allmennheten vet eller ikke. Mm. Så, ja, men for det er ikke med. Gunstig for dem, absolutt. Ja, og den personen har jeg litt troa på. Mm. For det er en han. Han er, det kan jeg tørre å si da, han er sosialt, så har han er utadvent og sosial, smart, og det må det være. Emilio, han er ikke utadvent og sosialt smart, så det er ikke han, nei. Han er utadvent, men ikke sosialt smart. Nei, jeg vet ikke, det ser ikke ut til det så mye mer. Vi har kanskje vært innom det viktigste. Ja, om det ikke kommer noen mer interessante spørsmål nå snart, da. Nei, jeg føler... Fortsatt innom mye, det er viktig punkt der. Jeg håper at folk kanskje forstår litt mer dynamikken i det, at et spillebytte, det er ikke rart at det skjer her i Norge når ting er som det er. Mm. Ja. Og det her... Ikke noe omvendelig tema da, men det har jeg mening om. Og det skal sies da. Folk som har fått ban fra Faceit, burde de også bli bannet fra LAN? Thomas, jeg vet vi går utenom temaet nå. Ok, vi er på cheater-tema nå. Nei, vi tar kun det spørsmålet da. Om ja. Det. Men hva... Hva jeg mener om det? Ja. Jeg tenker... Der igjen så blir det litt forskjell på storlands og smålands, da. Men det går på en måte med ressursbruken, da. At smålands nødvendigvis gidder sikkert ikke å bruke like mye tid på å sjekke det. Så der vil ikke gjennomføringsevnen være så god. Selv om jeg mener at du burde på en måte bli det. Og i hvert fall på storland hvis det er store kjente aktører som faktisk blir bannet for å cheate. Men igjen... Jeg tenker Faceit-ban er litt vanskelig, men blir du vekk på enda, så burde du ikke være på lands, i hvert fall. Da, ja. Altså, selv om det... Hvis det kommer an på om det er manuelle bans, da, eller... om det faktisk tar sånne vanlige cheats, så føler jeg det burde bli det. Det burde på en måte stå en forklaring, da, om det er cheat eller om det er manuelle ban. Så at du kan differensiere litt, da. Jeg ser Lotta inne og prøver å få melket ut... et fact jeg utvidet mamma-rollen til coach. Ja, jeg skulle ikke ha sett hvor mye du bidrar coaching-messig, men om du får kontroll på seg gutta der, da er jeg jo flinkere enn hva jeg er, i hvert fall. Så det er kanskje det er fordelen å få en jente. Kanskje det er fasiten på det her. At du må bare få en jente-coaches i alle lager. Lotte er litt gutt hun også, skjønner du. I hvert fall når du kommer til å være rotet og sånne type ting. Ja. Men du? Nei, men jeg vet ikke. Vi gir oss med den. Thomas, ja, folk har vært faktisk ganske flinke på å skrive til meg på Twitter, og altså, så sånn der, bare sånn melding, da, ikke sånn status,
om hva mener vi kan prate om, og det kan vi må bare gjerne fortsette med, for det har vært mye gode tips, blant annet det her var jo ikke noe jeg fant på selv, men noe jeg fikk tips om, så jeg håper liksom at flere kan, det er mange gode ideer rundt om her, Isit ikke på den beste. Mm. Det kan jeg i hvert fall si helt sikkert. Så håper vi at folk fikk utbytte her, Thomas, gjør vi se det? Jo, jeg håper det. Så får vi se om det blir podcast videre, om vi tar noen livestreams eller hva vi gjør, men vi skal i hvert fall ha det tekniske på plass, så vi slipper å se det bildet her av Thomas fra 2005, du, wow! Ja, greit. Nei, men vi takker for oss. Stor forskjell fra meg i 2005, men ja, ok. Greit. Jeg skulle gjerne hatt et bilde av deg fra 2005, så kan du sammenligne. Ost, kjekkhet, hadde jeg bildet gjort. Ja, men greit. Ja.